Hei, Fredrik fra Saptek her. For en kort tid siden så åpnet jeg det største ladeanlegget for et borettslag på hele Island. Der har vi satt opp 50 ladestasjoner og 210 bakplater, så nå er det en haug av islendinger som får lade elbilene sine. Følg med videre i videoen for å se hvordan det ser ut på innsiden av garasjen.